From Roger Gracie, Rico Dude! And from Frontline Academy Drammen, Ole-Jørgen Mann Johnsen! Slowly.
Tak your shame. Ole, du må få en underdrip. Put his legs together. Don't let his legs... Underdrip, underdrip, chop, chop, chop. Jobb, jobb, jobb. Du må jobbe på floor. Put his legs on the floor. Put his legs on the floor. Need the legs. You can even get time there, bro. Arale, pena. Back step, back step, back. Points! Points, Ole. Hva er det første poeng her? Ole, pass på venstre benet ditt. Shoulder heavy, right shoulder there, pass på. Double side. With the shoulder, heavy shoulder. Right shoulder is better. For the legs. På høyre benet på utsiden. På utsiden av venstre høyre benet. Der, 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 der. Beskytt vaksin av hodet. Skulderen opp, skulderen opp, skulderen opp, skulderen opp. Skulderen opp. Der ja, nå lukk. Begge hender på choken der nå. Begge der, ja. Bra, det fikk jeg skru. Jeg har fått noen hips. Don't lift your arms there. I want the hips there. Show his hip. Må få en tilt, han rikker. 3 minutter igjen, Rikard. Vi begynner sammen. Let's go, Rikard. Let's take it. Come on. Vi ligger under med 4. Et kast nå på. Kom nå, 1-7 igjen, Rikard.
Da strekker du benet du har bak ned. Der, bare gjør den litt ukomfortabel. Mikael, you have to roll to me. Roll to this side here. Focus on the back of the side here. Ta tilbake ryggen. Ta ryggen på nytt. Ta ryggen på nytt, Ole. Bakke ryggen. One minute, Mikael. One minute, Mikael. Han kommer til å rulle, Ole. Han kommer til å rulle. Bak beina. Roll inside, come on. One minute. Der. Sett andre uken, da. Tre hukkene mye dypere inn, sånn at du ikke faller av. Vi må mye dypere. Kasta nå der. Der. Kom igjen, kom igjen. Ole, bare en god låt, men. Nå må du gå med noe, Rikard. Passer opp, bare passer, Rikard. Passer. Kom igjen, jobbe nå, Rikard. Pass på, det er bare crunch, Ole. Ikke legg på strekk. Jobb nå, Rikard. Passer. Bare 20 sekunder.